Det er ikke vi som vandrer rundt på Stortinget som skal bestemme hvordan du skal ha det i ditt lokalmiljø. Om din kommune skal bli slått sammen med en annen kommune. Det skal bestemmes lokalt, for vi har tro på det lokale vettet, og sier derfor klart nei til tvangssammenslåing. Det er forunderlig at Høyre og noen andre partier har så mye mer tro på at de skal sitte her i Oslo og vite hva som er best for de som bor rundt omkring i landets kommuner. Det gjør ikke vi. Vi tror på det lokale vettet, og sier derfor klart nei til tvangssammenslåing. Og så får vi heller gå rundt og tenke på andre ting.